alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. Jeg heter Ja. I dag så er det mat på mandag, og vi skal lage chicken nuggets, eller kylling nuggets, jeg vet ikke hvorfor jeg plutselig slo inn på engelsk, på tre forskjellige måter. Vi har også en Mikkel som ligger i bakgrunnen her, så hvis dere hører litt kommentarer derfra, så er det bare han. Det kan godt hende plutselig det kommer en liten tone også, for han ligger og leker. Det første vi skal gjøre er at vi skal lage noen kylling nuggets som jeg har sett på TikTok. De er laget av Nutritional Sarah, heter brukernavnet hennes. Og hun lagde noen veldig gode noen som hun brukte barbecue potetgull og barbecue saus, noe som jeg synes er kjempegodt. Barbecue, hva som helst, er jo egentlig veldig godt. Der kommer Lodin vi snakket om. Vi har gjort klart alt vi egentlig trenger. Vi har her litt kyllinglår som vi har delt opp i biter. Hun brukte 2-3 kyllingfiléer, men vi hadde kyllinglår i fryseren, så det brukte vi. Så har vi en kopp med barbecuesaus, som vi skal ha opp i en litt stor bolle. Så skal vi krydre litt. Vi har løkpulver. Og da hadde hun ikke noe spesiell mål. Slo til med det hun... Forskjellen her, som jeg lot merke til, var at hun var litt flinkere til å si hvor mye hun brukte av resten. Ikke nødvendigvis krydre, men det er jo en sånn smaksting. Men veldig ofte når du ser oppskrifter på TikTok, så sier de ikke hvor mye av ting, så du blir sånn, ok, jeg får gjette meg fram. Hun her var flink til det. Ja. Så har vi litt kyllingkrydder. Og hvitløkspulver. Og vi er ikke verre enn at vi tar litt mye hvitløkspulver. Det røres godt sammen i bollen, og så har vi barbecue chips i en Ziploc-pose. Vi bruker det beste barbecue-potetgullet som finnes, altså Lay's. Jeg elsker det. Finnes det veldig mye annet barbecue-potetgull? Jeg tror vi får kjøpt det i Sverige, men altså, det her er i hvert fall det beste. Vi har kjøpt det på Rusta. Så Pia skal skorse det, jeg skal røre det her. Dette er liksom bare moro at man får lov til å gjøre sånn her. Fin måte å få ut aggresjon på. Massasje! Pass også på at du tar ut all ekstra luft av posen før du begynner med det der. For hvis du har ekstra luft i og du begynner sånn, så sier du boom, og så har du det gående. Men jeg synes jeg gjorde en mega bra jobb jeg på denne her. Ja. Har vi kyllingbitene oppi barbecuesausen. Røres godt rundt sånn at barbecuesausen kommer godt på alle bitene. Vi har gjort klart et stekebrett med aluminiumsfolie. Og hun hadde non-stick spray på, men det har ikke vi, så jeg har bare tatt litt olje og smurt utover med et tørkepapir. Skal vi nå ha litt sånn assembly line? Du prøver. Da tar vi en bit fra bollen oppi potetgullet, så vender vi ordentlig rundt, sånn at biten får masse potetgull på seg. Og så, siden Pia er tørr på fingrene, så tar hun den opp og putter den på stekebrettet. Så er jeg ikke tørr på fingrene lenger. Og så skal vi gjøre det her med all kyllingen. Jeg har også satt ovnen på 190 grader. Og dette her kommer jo til å ta litt tid da. Men vi får bare jobbe oss gjennom det. Vi passer også på at vi legger det på brettet med litt grann mellomrom. For det var det hun hadde gjort i videoen. Tror det lønner seg også å ha potetgull i ganske små biter. Sånne store biter setter seg vanskeligere på kyllingen. Guro nevnte i sted at vi har satt ovnen på 190 grader. Og nå er den klar til å settes inn. Og kyllingen er klar, så da setter vi den inn, og den skal stå inne i 12 minutter. Hun sa ikke noe om i TikTok'en at vi skulle snu dem halvveis, så da gjør ikke vi det heller. Hvis vi ser at det kommer til å bli nødvendig, så gjør vi det, men jeg tror ikke det skal være nødvendig, så da ses vi om 12 minutter. Mamma har kommet, så dere hører hun litt i bakgrunnen. De fikk 16 minutter cirka i ovnen her hos oss, fordi vi måtte ha dem litt lenger. Og nå skal vi smake. De er ikke veldig crispy, men... De har blitt litt mer crispy enn akkurat når vi tok dem ut av ovnen. Men de er gode da. Yum! Smaker jo mest barbecue egentlig, men det gjør ikke noe det. Nei. Nuggets nummer to er et forslag fra Petter. Vi vet ikke helt hvor han har fått det fra, men når Petter foreslår noe, så gjør vi det fordi han er så flink til å lage mat. Så vi har igjen nuggetsbiter av kyllinglår. Du kan bruke kyllingfilet hvis du vil det. Og oppi der så skal vi ha mayonnaise. Ja, dere hørte riktig. Mayonnaise. Det var visst noe om at det hjalp kyllingene ikke blir tørr når du friterte den. Vi har også et fat her med strøbrød, eller med brødsmule, eller hva du har lyst til å kalle det. Hvor mye mayonnaise? Du skal bruke det til å liksom coat alt sammen, da. Så det bør være en del. To spiseskjer, begynner med det. Ja. To og en halv spiseskjer. Oppi samme brødsmulene så skal jeg ha litt cayennepepper, hvitløkskrydder og litt paprika. Bare for å sette litt smak på det. Vi tok opp noe fra fryseren og har fordelt det utover.
Så vi har ikke så mye som to kyllingfiléer, eller likt to kyllingfiléer oppi her. Så bare husk på det når dere skal tenke mengde og sånn. Det her ser ut som passer bra til vårs i hvert fall. Og denne gangen så skal Guro få lov til å bli klistret på fingrene. Hun ble klistret på fingrene i sted også. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg sier. Vi har også bestemt oss for å bruke frityrkokeren denne gangen, fordi at vi synes ikke den ble crispy nok med den andre. Du kan jo bare bruke en kjede med olje også da. Ja, ja. Du må jo ikke ha frityrkoker, for det har ikke jeg hjemme hos meg. Jeg har airfryer, og det skulle vi tenkt på at vi skulle prøve det ut. Det må vi prøve en annen gang. Kanskje vi kan prøve det i en vlog. Ja. Jeg skal si det at jeg tror jeg var litt sånn overivrig med cayennepepper, og jeg kjenner det allerede. Ja, men det gjør ikke noe. Spicy chicken nuggets blir det her da. Når man friterer det sånn som det her, så skal de ikke friteres litt lenger i det hele tatt. Men vi kommer til å prøve en først, og så ser vi. Brødsmulene dekker også kyllingbitene helt annerledes enn det potetgullet gjorde i sted. Det som er igjen i fatet her av brødsmulene, tar vi selvfølgelig vare på. Vi trenger ikke å kaste det. Vi skal smake. Dette her ser jo veldig godt ut. Det ser også veldig varmt ut. Jeg tror jeg synes den var bedre enn den vi sa. Ja, for den her blir jo mye mer crispy. Altså, man kommer jo ikke unna at det å fritere er best. For da blir det ordentlig crispy. Men jeg tror nok en airfryer kunne fått til det samme. Ja, vi må teste airfryeren min, tror jeg. Mm. Når vi først snakker om noe som jeg mener å huske at ble ganske crispy når du tok det i stekeommen, er jo det neste vi skal lage. Vi er klare for kyllingnugget nummer 3. Denne gangen så går krediten til Guro og God Morgen Norge eller noe sånt nå. Jeg husker faktisk helt ærlig ikke hvor jeg fant ut første gangen. Nei, historien er at Guro var hjemme syk fra skolen på videregående, og så skulle jeg og Kristine komme hjem til Guro når vi var ferdige på skolen, og så ringte Guro meg og sa at du må kjøpe med deg sånn og sånn fra butikken. Fordi at hun hadde sett et eller annet på et eller annet sånn morgenshow-type greier på TV, og det ville hun prøve. Og det var noe av det beste jeg og Kristine hadde smakt, og det ble fast ting Guro lagde stort sett veldig ofte. Og det er da en fritert kylling som vi da skal lage nuggets igjen. Kan dere gjette det? Vi trenger kylling. Vi har lårfilet. Bruk kyllingfilet hvis du ønsker det. Og vi har delt dem da opp til nuggetsbiter. Så trenger du stjernen i dette showet, cornflakes. Og du trenger egg og mel. Det kan du sette bort. Det kan jeg sette bort. Jeg skal ta og så krydre melet litt. Og da krydder jeg med løkpulver, hvitløk, cayenne og paprika. Egentlig akkurat det samme som forrige, bare jeg tar litt løkpulver også. Og jeg har lagt litt cornflakes i en pose, og så skal jeg få ut litt aggresjon, sånn som i sted. Litt mildere aggresjon, fordi Mikkel sover. Tenk at du skal massere igjen du egentlig ikke liker godt. Hadde vi ikke en gaffel her? Jo. Jeg skal bare blande litt med den først. Egga knekker du bare oppi bollen du skal bruke, og så visper vi egg. Først i egget, så i melet. Jeg tror jeg tar feil. Nei. Vent da, det er jo mel først, så egg og så cornflakes selvfølgelig. Så da blir det tilbake i egget da, og så i cornflakesen. Det gjør egentlig ikke noe om du gjør det heller, for da setter alt seg ordentlig fast. Og så lønner det seg å ha en tørr hånd og en våt hånd, holdt jeg på å si. Fordi at når du holder på med melet, så er det greit å ikke ha våte hender. Så når du tar det opp i egget, så kan du bruke den hånda, og resten tar du den hånda. Det vil ikke bli seg. Det er tid for å friteres. De andre vi friterte, de friterte vi i 2 minutter, fordi at vi var så små biter. Dette er litt større biter, så de tar vi i 3 minutter. Og så er det klar til å nyttes. Jeg må vaske meg for henne. Vi skal smake på cornflakes-kyllingen. Den her har ikke jeg spist på mange år. Nei. Gleder meg. Det er ikke god som jeg husker en gutt. Mhm. Den er veldig god dupp i rømme. Mhm. Eller rømme blandet med sweet chili sauce. Mhm. Det var nuggets på 3 forskjellige måter. Hvis dere har en fiffig og morsom og god måte å lage nuggets på, så si gjerne ifra. Kjøre til McDonald's og kjøpe er ikke en måte å lage på. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!